Litt litt nei. Og Britney Spears pleier på deg. Det er smidig, da. Hvorfor kan du ha tenkt spenn? Hæ? Jeg kan bare en, da. Jeg kan ikke tre sånn, liksom. Vi får se hva den går, da. Det ser jo veldig skutt. Ser jeg godt med? Jeg tenker. Jeg skjønner om jeg skulle køre deg. Det har han. Det har han, vet du. Det ser litt flere ut. Det ser faktisk litt flere ut. Det er det første gangen jeg ser det. Ja. Ok, da.